Hej, jag heter Jasmine. Vad ska jag nu? Hej, jag heter Jasmine. Jasmine? Hej, jag heter Jasmine. Är det? Hej, jag heter Jasmine. Oh my god, det klarar inte. Jag kan inte spela via snär. Jag kan inte följa Cause trust issues do me so wrong, but still trust issues wrote this song. Trust issues fucked me up good. You know I would change if I could. Seasons change, wait. Jag føler at tar artistene som har givet utblåster til disse EP-ene nekver. Så jeg vil inspirere av Øtlund som universiteter. Men jeg halte altså han er sutt med rævlig nek og atter Lilla Lima. Ikke tror jeg vil gjøre akkurat samme sted av tonelage, men hon var akkurat som den første jeg kunne sutt ordentlig opp til. En som var ung, og en som har en pappa fra Kenya og en mamma fra en nordisk land. Og blanda teipa i tingene sammen. Og så sørt heavy bassot hip-hop. Sørt, ja. Jeg halte Berger i bøtjen, og nå vil jeg inspirere av Kendrick. To Pimp a Butterfly, et eller annet jazzfløven. Han kjørte hip-hop/jazz. Is this gonna last? Maybe we went too fast. Jeg hadde mitt yndlingslæg av EP-ene Love Crime. Jeg elsker at løgene, men jeg føler Love Crime til læg her man ser en av nødja suja mer og av okkon til et så rævlig heavy sort ballingarlæg. Vi kunne spalt i Sirkusklan 3 om nattene, og det er så vi på det. Jeg har alltid jeg gleder meg mest til i 2021 for at turné vi kan i kass om vi släpper det til Jerry Bassmon, Lettasmon på et nå. Bare han ikke til å slippe ut etter og slippe oppleve nek ting etter komme utomførger og jeg vet ikke frem til nek ting festivaler og så som tar hører og ting. But I see right through all your shit. You're trying to fake it, but I know you want to commit. The way that you touch me proceed. And last night I felt all of you, 'cause you know